Kongedømmet Tirlok år 1250. Mens han kjemper mot de barbariske hordene til dronning Oriel, for prins Argai hører at forloveden hans Angel har falt i dyp søvn som offer for en forbannelse. Mens han leter i en gammel spådomsbok der hele hans skjebne står skrevet, blir prinsen truffet av lynet og forsvinner. Han våkner i New York nesten 1000 år senere. 2075? Han søker tilflukt hos detektiv Oscar Lyspære og hans assistent Barnaby. Men den mørke dronning, den onde heksa med tusenvis av magiske evner, som hersker over fremtidens verden, er ute etter prins. Finn denne prinsen, Gekko! Finn han nå! Hun sender sin trofaste Gekko etter ham. Arrester dem nå! Hører dere? Prinsen og Oscars sekretær, frøken Moon, klarer bare så vidt å unnslippe soldatenes husundersøkelse. Ikke tenk på meg, du, Oscar. Jeg klarer meg fint, jeg. Oscar og Barnaby lykkes i å unnslippe soldatenes fangstnett som er satt opp av Gekko og kommer seg hjem i sikkerhet. Soldatene leter etter deg, og den eneste som kan stå bak den ordren er den mørke dronning. Mens nettet snører seg rundt våre helter, lurer de på hvorfor dronningen er så interessert i prinsen. Miksturen jeg har bedøvet unge kvinner med i alle disse årene har gitt meg evig liv. Men hvis det ene eneste hadde blitt vekket fra sønnen, blir du fortapt i fortidens mørke tomrom for alltid. Jeg nekter å la det skje. Ingen kan måle seg mot mine krefter. Kapitel 3, New York 2075. Hvorfor tror du dronningen er så interessert i prinsen, sjef? Ingen ville satt i gang en slik menneskejakt bare på grunn av et lite slagsmål. De prøvde seg ikke om den maskerte tyven. Det var bare en måte for dem å følge sporet som ville føre til deg. Du må ha mistet noe på gaten, noe som var betydningsfullt nok til å vekke dronningens nysgjerrighet. Det er meget mulig. Den maskerte tyven greide nesten å stjele pungen. Den mørke dronning er ikke akkurat typen til alle noen fra middelalderen løpe fritt omkring her i byen. Det er helt ulikt henne. Takk og pris for at denne maskerte personen ikke kan vitne lenger, så har vi ett problem mindre. Det er så fortvilende å ikke vite hvem fienden er. Landet mitt var i stor fare da jeg forlot det. Faren min kjemper på slagmarken, og forloveden min kommer til å sove for alltid hvis ikke jeg finner en løsning. Husk hva jeg sa, prins. Det vil ikke bli lett, men vi kommer til å lykkes. Majestet? Nå, doktor Zarkil. Noen fremgang? Ja, jeg er nesten ferdig, deres majestet, og jeg tror de vil sette stor pris på arbeidet mitt. La meg avgjøre det. La meg se hvordan han ser ut. Han er en identisk kloning av den forrige, bortsett fra at evnet hans er uendelig mye bedre. Jeg skjønner. Han er meget mer robust, mer intelligent og meget, meget mer grusom. Systemet hans er ekstremt avansert. Når er han ferdig? Det er ikke lenge igjen, majestet. Sørg for at det blir veldig raskt. Jeg må ha en ny Gekko. Min er alt for gammel. Jeg trenger friske, unge krefter til det neste slaget mitt. Ja, majestet. Tirlok 1250. Endelig. Hva har skjedd? Å, min konge, klosteret ble nesten ødelagt. Lynet slo ned i kirken slik at den brant. Hvor er min sønn, prins Argai? Han forsvant med lynet. Hva sier du, Munch? Folk forsvinner ikke bare i løse luften. Jeg vet det, unge ridder, men det er sant, han er borte. Å, Angel. Broder Tick tok henne med seg i dag morges, men han sa ikke hvor de skulle. Nå har du hørt alt sammen, min herre. Spådommen har gått i oppfyllelse, og din sønn, prins Argai, har forsvunnet. Mener du at denne boken inneholder min sønns skjebne? Jeg har ikke klart å tolke alt sammen ennå. Den må ikke ende i klørene på barbarene. Den inneholder alt for mange hemmeligheter. Her, ta dette. Sørg for at boken blir gjemt på et trygt sted før fienden kommer. Har vi tapt krigen, herre? Ja, vi har tapt. Hæren er på retrett, og fienden nærmer seg Tirlok. Dronning Oriel vil snart overta tronen min, og snart vil hennes grusomme hånd styre alle kongerikene i området. Dere må forlate klosteret. Hva med dere, majestet? Vi setter kursen mot Egypt og følger det syvende korstoget. Det er samme vei som broder Tick dro sammen med Angel. Vi skal nok finne dem. La skjebnen gå sin gang. Kanskje den vil gi meg sønnen min tilbake i livet. Tybalt, du blir en her for å beskytte munkene når de forlater klosteret, og så slår du følge med oss. Fremad!
Dette er forferdelig. Hva er det som er så forferdelig, Moni? Hva er det? Denne meldingen er akkurat kommet fra hovedsentralen. Så, la meg se på den. Oskar Lyspære, ordre om å innfinne meg hos identifikasjonssektoren ved hovedsentralen den 20. juni klokken 11. Jeg visste det. Hva er det de vil? De vil vite og kontrollere alt. Den mørke dronning vet alltid hva som foregår i riket hennes i nåtiden. Hun kan sakene sine. Det er deg hun er ute etter. Det var denne leiegården de så deg gå inn i før de mistet deg. De vet at noen her inne må ha hjulpet deg, og tankefremviseren kommer til å ordne resten. Tankefremviseren? Det samme som jeg brukte på deg da du fortalte din historie til oss. Den gjorde at jeg kunne lese informasjonen fra hjernen din som en åpen bok. Da vil de jo se at du hjalp meg. Det er det jeg er redd for. Du må ikke dra dit. Jeg akter ikke å tilbringe resten av livet i en arbeidsleir. Det er liksom det som skjer med folk som ikke møter opp når de blir innkalt. De blir arrestert og sendt til F107 fengselsplaneten for straffarbeid. Et fengsel? Den største i galaksen. Jeg tror jeg har løsningen. Barnaby, ta med deg prinsen til Chinatown og få laget et falsk ID-kort til ham. Ok, sjef, det skal bli... Prins, pungen din kan være nyttig å ha med seg. Jeg tar kontakt med deg i morgen. Hvis du ikke hører fra meg, må du ikke komme hit igjen. Da vil de arrestere deg. Lykke til, begge to. Lykke til. Lykke til. Og vær forsiktig, mine venner. Arga, jeg kan bo på hotell i Chinatown i natt. Det er det tryggeste. Bygningen er omringet, så vi får gå ut via taket. Muni, du får holde deg hjemme i morgen, ok? Greit, Barnaby. Jeg er så redd. Så, det går nok bra. En hel dag fri, du kan ta det helt med ro. Det er bare en person som kan hjelpe meg ut av denne knipen. Hector, det er Oscar. Jeg er nødt til å treffe deg med en gang. Jeg forklarer alt når jeg kommer. Taxi. Til togstasjon, takk. Nei, du store mesterdetektiv, jeg blir forfulgt. Jeg har ingen tid å miste. Jeg må finne meg et gjemmested. Jeg skal nok riste ham av meg om det så blir det siste jeg gjør. Jeg spiste alt for mye i går. Nå har jeg lagt på meg igjen. Oi! Sånn, marsj av sted. Argoy, vent på meg! Fort deg, kysten er klar. Lett for deg å si. Kom an, Barnaby. Hvorfor må alltid sånne ting skje med meg? Ja, høydeskrekk, har jeg ikke fortalt deg det? Jeg går foran. Følg etter meg, men ikke se ned. For en fantastisk utsikt. Argai, min prins. Skulle ønske Angel kunne sett dette. Bra du liker omvisningen, men jeg hadde ikke hatt noe mot litt hjelp her. Hold deg fast. Kom, så går vi. Virkelig fantastisk utsikt. Etter deg. Mange takk. Kom igjen! Ute og spanserer i dag, he? Akkurat det vi trenger nå. Hvem er disse skapningene? Vi kaller dem simple skurker. Jeg håper vi ikke forstyrrer, mine herrer. Hold denne for meg, er du snill. Se på den tullingen, tror den er på karneval. Vi må forte oss. Nok bortkastet tid. Den teknikken din var helt utrolig. Tror du du kunne lært meg noen triks? Med glede, Barnaby. Deres undergrunn ligner på våre skoger. Sier du det? Men vi mangler noen fugler og sånt, hva?
sier du at du mistet ham på togstasjonen? Ja, herre. Bravo. Og hvem var han? Jeg vet ikke navnet, herre, men han var liten med bart og en liten latterlig hatt som var alt for liten til hodet hans. Latterlig hatt, hva? Slik som denne? Det er ham, herre. Oscar Lysbære detektiv. Selv om at det er meget interessant. Jeg vil ikke vente helt til i morgen med å forhøre han. Jeg vil gjøre det nå. Finne han og føre han til meg. Jeg er sikker på at det er mange ting han bare dør etter å fortelle oss. Nå som du vet alt sammen, Hector, skjønner du sikkert hvorfor jeg trenger din hjelp. Du lurer på hvorfor den mørke dronningen vil ha tak i prinsen. Jeg aner ikke. Vet soldaten om denne hjerneforskningen du har drevet med? Aldri i verden. Hvis de visste det, ville jeg enten bli sendt til et militærlaboratorium eller en arbeidsleir. Alle utenom deg tror jeg holder på med drømmeforskning. Bli med meg. Legg deg ned, Oscar. Det er vel ikke farlig, vel? Ikke det hele tatt. Ikke hittil, i hvert fall. Ikke hittil? Hva mener du? Basert på det samme systemet som tankefremviseren, hovedforskjellen er at denne maskinen kan foreta seg endringer. Jeg skal fjerne prinsen fra hjernen din. Du kommer til å være bevisstløs en stund, men jeg kan kjøre deg hjem. Nei, vent! Ikke hjem! Bygningen er overvåket! Dronningens bar vil være tryggere. Ja vel, dronningens bar. Omprogrammeringen av hjernen din varer til i morgen ettermiddag klokken 4. Etter det vil dine ekte tanker komme frem. Jeg håper det er lenge nok. Er du klar? En ting til. Vet du hvor jeg kan få tak i min gamle venn Huxley? Huxley Barnes? Hva var det med han igjen? Jo, ja, den stakkars mannen er dessverre i arbeidsleir han nå. Huxley i fengsel? Han var ikke like heldig som meg. Soldatene fant ut om tidsmaskinen hans, og da var det gjort. Mener du at den virket? Det vet jeg faktisk ikke. Ganske merkelig egentlig at dronningen vil ha tak i en prins fra middelalderen, samtidig som hun fengsler en genial oppfinner som kunne reise tilbake i tiden. Kanskje hun er redd for fortiden, Oscar. Er du klar? Jeg tror det. Denne prinsen kommer helt fra middelalderen, og så finner han kompanjongene sine med en gang. Jeg har en mulig mistenkt, majestet. Fortsett. Jeg har holdt bygningen der han sist ble sett under overvåkning. En mann forlot bygningen i dag morges, men han greide å riste av seg informanten vår. Hvem er han? En viss Oscar Lysbære. Mannen jobber som privatdetektiv. En detektiv, sier du? Jeg avskyr de snusene. Vi har innkalt han hit til avhør i morgen. Men når han kommer, har jeg tenkt å arrestere ham. Fabelaktig, Gekko, fabelaktig. Majestet. Ja, hva er det nå? Denne prinsen har reist gjennom tiden. Han kommer helt fra middelalderen. Ja, ja, og hva så? Da må han jo vite hvem vi er, majestet. Det har ingen verdens ting å si siden du skal ta ham til fange. Hei, sånn, herr Po. Hvordan har du det, hederlige Barnaby? Og forretningene går strykende. Tror du jeg kunne få et ord med Pasha? Jeg skal høre om han ønsker å treffe deg. Hvem er denne Pasha? Han styrer all kriminalitet i New York. Alt som skjer av ulovligheter går via ham, hvis ikke går det skjeis. Han er en bråkmake, men han digger meg. Digger deg? Det betyr at han liker meg. Pasha venter. Følg meg. Pashas tid er verdifull. Dere må være raske. Her er dine edle gjester. Her er det, Pasha. Morgen, Pasha! Hallo, Barnaby. Deg har jeg ikke sett på en lang stund. Det stemmer. La meg introdusere deg for en venn av meg. Prinsen! Ham soldaten er på jakt etter. Du er veldig informert, som vanlig. Pasha vet alltid hva som foregår. Sett dere begge to. Jeg trenger et ID-kort til prinsen. Det blir vanskeligere og vanskeligere å få tak i dem, og de blir stadig dyrere. Vi betaler gjerne. Se her. Det er gull. Pasha er ikke blind, Barnaby. Kom tilbake i kveld.
Få tilbake gullet mitt. Pasha sa, kom tilbake i kveld. Best å gjøre som han sier. Vi går. Det går sikkert bra. På tide å våkne, Oscar. Hæ? Hvor er jeg? Du er i dronningens bar. Jeg fant deg utenfor. Du sov som en stein. Du jobber alt for mye. Åh, du har sikkert rett. Hva er klokken? Den er 10 på kvelden. Sier du det? Ja vel, jeg må gå nå. Skal jeg hjelpe deg hjem? Kaller hovedsentralen. Mistenkt i sikte. Oscar Lyspære. Det er meg. Hva vil du? Du er arrestert. Bli med oss. Åh. Gekko, har du kommet noen vei med detektiven? Ingenting har interesse så langt. Ingen spor etter prinsen i tankene hans. Intet mistenkt i det hele tatt. Du sa han var en hovedmistenkt, gjorde du ikke? Men han er jo det, majestet, helt sikkert. La meg fortsette å forhøre han. Hvorfor ristet du av deg soldaten som fulgte etter deg? Det er forfulgt. Ikke prøv å lure meg, jeg har veldig dårlig sans for humor. Jeg er bare nødt til å riste av meg alle som forfølger meg. Jeg er jo detektiv, jeg kan ikke få det. Hvorfor gikk du uten å ha med ID-kortet ditt? Jeg er litt glemsk av meg. Jeg glemte det rett og slett. Nå er det nok. Jeg dømmer deg til 3 måneders hardt arbeid for å vise forakt for loven. Ransak kontoret til detektiven og arrester alle som jobber der. Nei, forresten, arrester alle i hele bygningen. Ja, med glede, majestet. Man må aldri undervurdere sine fiender. Aldri! Denne Pasha, er han til å stole på? Han er en gammel kompis av sjefen, og han er på vår side. Han er en tøffing, men alltid rettferdig. Han hjelper oss hvis han kan. For å håpe det. Jep, på tide at vi går. Her er det nye ID-kortet ditt. Ærede venn. Herr Sjanse. Korrekt. Og denne konvolutten inneholder $20,000. Pasha, gullet var verdt mye mer enn det. Ja, det stemmer, men jeg har noe annet å gi dere, og det er uvurderlig. Livet, Barnaby, hører du? Livet! Hold opp, det er ikke sånn man gjør forretninger, Pasha. Hør på. Soldaten arresterte Oscar Lyspære i går kveld. I dette øyeblikk er han på vei til en arbeidsleir. De er på jakt etter kollegene hans overalt. Dere er i stor fare. Oscar er en god gammel venn av meg. Ikke dra tilbake til kontoret. Pasha skaffer en farkost som dere kan forlate New York med og frakte dere til opprørsplaneten. Der får dere møte prinsesse Lorelei. Lykke og hel. Sjefen i arbeidslær? Wow! Alt er min skyld. Vi er nødt til å redde han. Med hilsen fra Pasha. Lykke til på reisen, ærede venner. Hei, folkens. Jeg heter Billy, men alle kaller meg kaptein. Hva? Men han er jo et barn. Og hvor har du lært å fly? I barnehagen? Veldig morsomt, må jeg si. Hva heter dere? Jeg heter Barnaby, og dette er Sjanse. Sjanse? For et merkelig navn. Jeg heter ikke det. Der jeg kommer fra kaller de meg Argai. Oi, er du en ekte ridder, Argai? Hva? Sikkert og visst. Og nå, kaptein, få oss vekk herfra. Ok, neste stasjon, opprørsplaneten. Vent, vi må først dra innom Brooklyn hvis vi skal ha en sjanse til å redde Mooney. Anse det som utført. Vi kommer til å bli arrestert for råkjøring. Ta det rolig, barn. Det blir ikke første gang jeg har unnsluppet soldatene. Hva er denne opprørsplaneten? Prinsesse Lorelei hersker over opprørsplaneten. Hun er den eneste i hele galaksen som har greid å trosse den mørke dronning. Her er vi, og det er her Mooney bor. Dere to får vente her. Hvis jeg ikke er tilbake om 10 minutter, må dere dra. Er du Mooney Moon, Oscar Lyspæres sekretær? Ja, det stemmer at det er meg, men hvorfor? Bli med oss til hovedsentralen. Ingen blir med noen til hovedsentralen. Kaller alle enheter, ber om assistanse ved 001. Barnaby! Mooney, er det en annen vei ut? Ja, gjennom kjøkkenet. På 3 løper vi alt vi kan. 1, 2, 3! Kom igjen, fort! Thank you.
reddet livet mitt. Fort. Wow, det var nære på. Hvem er så denne frøkna? Se opp, de er på vei hitover. Sorry, søta, vi får presentere oss senere. Romskip observerte sonde 001, avventer ordre. Følg etter dem og ikke la de slippe unna. Skal vi tilintetgjøre målet? Hvor mange er det ombord? 5 stykker til sammen. Piloten, sekretæren, detektiven, assistenten. Og den femte er prinsen. Tilintetgjør, far. Ja, majestet. Jeg visste at detektiven hadde noe med dette å gjøre. Jeg avskyr alle truta. Hold dere fast. På tid med en liten karusellmanøver. Juhu! Taune, kaptein! Følg med nå! Vi må komme oss unna, og det er litt kvikt. Det er du som er sjefen, barn. Opprush planeten neste stasjon! Yeeha! Fiendens skip overskred lysets hastighet. Vår farkost kan ikke gå så raskt. Hva er dette, Gekko? Du er udugelig! Du er fullstendig udugelig! Var det noe du ville meg, majestet? Ja, det var det. Du kom akkurat i tide. Få se hva du er i stand til. Kaller alle garnisoner, kaller alle garnisoner. Spesialstyrker på vakt. Jeg gjentar spesialstyrken på vakt. Ordre til alle patruller til inntil de har fartøy på vei mot Orfeo-systemet i lysets hastighet. Til inntil de gjør det fullstendig. Kode XX709. Fullstendig til inntil de gjør det. Du slipper ikke unna denne gangen, prins. Hahaha. For å redde sin fortapte venn, drar de tappere redningsmenn. Men kaoset som dronningen har skapt, kan føre til at våre venner er fortapt. Ved å suse inn i fremtiden har prins Argai vekket den mørke dronnings vrede, fordi hun ser hvilken trussel han representerer for henne. Dronningen vil gjøre alt som står i hennes makt for å finne prinsen så raskt som mulig. Våre venner møter den ene faren etter den andre. Vil de greie å unngå de grusomme fellene den mørke dronning legger for dem? Gå ikke glipp av det neste spennende eventyr om Argais opplevelse gjennom tid og rom. F107.